Nå skal vi se på faktorisering av andregrads uttrykk der vi kan bruke ABC-formelen. Og med ABC-formelen så bruker vi den, mener jeg den formelen som vi bruker for å løse andregradsligninger. I de to forrige videoene så har jeg faktorisert disse to uttrykkene. Det ene var x i andre minus 8x pluss 15, og vi fant at det var x minus 3 ganger x minus 5. Og det andre var at 4x i andre pluss 12x pluss 9, at vi kunne faktorisere den ved kvadratsetningene og få 2x pluss 3 oppe i de andre. Nå skal jeg se på en annen måte som vi kunne faktorisert disse uttrykkene på. Det aller første er det vi gjør når vi ser på det første uttrykket. Hvis jeg skulle faktorisert dette uttrykket, nå skriver jeg litt feil, x i andre minus 8x pluss 15. Hvis jeg skulle faktorisert det ved hjelp av ABC-formel, så hadde jeg først laget meg en ligning. I det jeg setter opp er lik 0, så lager jeg en ligning, og jeg har laget en annengradsligning. Hvis jeg da skal løse den med ABC-formel, så får jeg at x er lik minus minus 8 pluss minus kvadratroten av minus 8 i parentes oppe i de andre, minus 4 gange 1 gange 15. Og dette skal da deles på 2 ganger 1. Da får jeg minus minus 8, som er 8 pluss minus. 8 i annen er 64. 4 ganger 1 ganger 15 er 60, så jeg får minus 60. Delt på 2 ganger 1 er 2. Så her får jeg 8 pluss minus 64 minus 60 er 4, og kvadratroten av 4 er 2. Delt på 2. Da får jeg at den ene løsningen er 8 pluss 2 delt på 2, som da er 10 delt på 2, som er 5. Og den andre løsningen er 8 minus 2 delt på 2, som er 6 delt på 2, som er lik 3. Altså at x1 er lik 5, og x2 er lik 3. Hvis vi da ser på den faktoriseringen som vi gjorde ved hjelp av fullstendige kvadrater, så kjenner vi igjen dette tallet og dette tallet ifra løsningen her, når vi har løst ligningen, den andregradsligningen. Og det betyr at i stedet for å bruke fullstendig kvadrat, så kunne jeg sagt at når jeg skal faktorisere dette uttrykket, så løser jeg først ligningen, så får jeg ut disse to verdiene, og da betyr det at x i andre minus 8x pluss 15 i dette tilfellet vil være lik x minus x1 gange x minus x2, som altså her er lik x minus 5 gange x minus 3. Så nå har jeg satt i annen rekkefølge her oppe, men det spiller ingen rolle hva rekkefølge de ulike faktorene kommer i. Og da ser vi at vi kan bruke ABC-formelen for å faktorisere dette uttrykket. Så, i dette tilfellet her, så er a lik 1. I det neste tilfellet, så har vi en a forskjellig fra 1, og det blir litt annerledes. Så nå skal vi også se på den. Det andre tilfellet var at vi skulle faktorisere 4x i annen pluss 12x pluss 9 er lik 0. Og vi har allerede fasiten, for den har vi funnet ved hjelp av kvadratsetningene. Men det er ikke alltid like lett å se at dette kan faktoriseres ved hjelp av første kvadratsetning. Så da lager jeg meg en ligning, setter dette uttrykket lik 0. Så bruker jeg ABC-formel. Minus B, her er B 12, så jeg får minus, B, minus 12 pluss minus kvadratroten av 12 i andre minus 4 gange A gange C. Og så delt på 2 gange a. Minus 12 pluss minus kvadratroten av 12 i andre er 144. 4 ganger 4 er 16. 16 ganger 9. Da velger jeg å si 16 ganger 10 som er 160 minus 16, som også da er 144. 2 ganger 4 er 8. Og så fortsetter vi. Jeg får minus 12, og 144 minus 144 er 0,
og kvadratroten av 0 er også 0, så her står jeg igjen med minus 12 åttendeler, og hvis jeg forkorter denne brøken, deler på 4 i både teller og nevner, så får jeg minus 3 delt på 2. Og når vi nå får bare en løsning ut av en annen gradsligning, i forhold til i sted når vi fikk ut to løsninger, så kalte vi de for x1 og x2. Men når vi nå bare får ut en løsning, så betyr dette at x1 er lik x2, og begge de er lik minus 3 halve. Og hvis jeg skal faktorisere dette, og lage faktorer med disse, så må vi huske at det vi gjorde i sted, så satte vi opp x minus x1 gange x minus x2. Det betyr når vi da har at x1 og x2 er like store, så ville vi i dette tilfellet fått x minus, så må vi få med den minusen her, minus 3 halve opphøyd i andre. Fordi at x1 og x2 er make. Og minus minus, her vil jeg da få x pluss 3 halve opphøyd i andre. Men hvis jeg nå ganger sammen dette, og hvis jeg ganger ut dette ved hjelp av andre kvadratsetning, så får jeg x i andre pluss 2 ganger 3 halve x pluss 3 halve i annen. Og dette er da lik x i andre pluss 3x pluss 9 firedeler. Og vi ser at dette er ikke det samme som det jeg startet med, for jeg startet med 4x i annen pluss 12x pluss 9. Og forskjellen mellom dette uttrykket som står her, og det uttrykket som står der oppe, det er at vi må gange med 4, for hvis jeg ganger den med 4, så får jeg 4x i annen, ganger jeg denne med 4, så får jeg 12x, ganger jeg den med 4, så får jeg 9. Så det som mangler i uttrykkene hele veien her, det er at jeg må gange med a-en. Og a-en i dette tilfellet er 4, så jeg må gange med 4 i alle disse leddene ned igjennom. Og hvis jeg da ganger dette ut med 4, så får jeg 4x i annen pluss 12x pluss 9. Så da ser jeg at jeg kan løse en annengradsligning ved hjelp av ABC-formelen, og da kan jeg faktorisere på denne måten her. Og da betyr det at vi får følgende mer generelle uttrykk. Hvis vi har et uttrykk som er ax i annen pluss bx pluss c, som skal faktoriseres, så løser vi først ligningen ax i andre pluss bx pluss c lik 0 ved hjelp av ABC-formelen. Så vi lager oss en ligning. Og da får vi løsninger. Og det er x1 og x2. Noen ganger, som vi så i sted, så har vi at x1 er lik x2. Og noen andre ganger igjen så får vi ingen løsning, og da betyr det at uttrykk ikke kan faktoriseres. Men når vi får en løsning, så betyr det at ax i annen pluss bx pluss c kan faktoriseres som a gange x minus x1 og gange x minus x2. Og på denne måten kan vi da faktorisere ved hjelp av ABC-formelen.